Ok, folkens. Andre norske commentaryen. Jeg heter Jon, eller Blast.fm. Den første norske commentaryen ble lastet opp i en gang først, og så ble den lastet opp i versjon 1.1, som jeg kalte den, og da hadde jeg endret fargene og lyden noe høyere, samt kontraster, brightness og contrast, som ble et vesentlig bedre resultat. Så jeg har valgt å fortsette å bruke det fargeoppsettet som jeg har nå. I den første commentaryen så nevnte jeg en del navn som jeg spiller med. Selvfølgelig klarte jeg å glemme noen av de, så da har jeg tenkt å nevne de nå. Et av de er Cold Response. Det er en veldig god kamerat av meg på privaten også, som er en veldig, veldig god spiller, og som vi også har vurdert å ta med, eller ikke vurdert, vi har faktisk bestemt oss selvfølgelig for å ta med Cold Response på det GB-laget vi har lagd, som jeg skal snakke litt om senere. Tommy, som han heter, bor også sammen med en annen fyr som heter Ola, og det hender at de spiller på split screen. Jeg ville Ola gjerne at jeg skulle nevne at han var en jævel på å ta flagg, og det er han også. Par andre jeg glemte var en som heter Faith B, en bergenser som vi spiller med. Jeg glemte også å nevne Alexander, som var med i det gameplayet. Så beklager for det, Alexander, men nå er du i hvert fall nevnt. Sånn, tilbake til det jeg ville snakke om. Jeg sa i første videoen at jeg ønsket at folk skulle legge igjen kommentarer, og det har de gjort. Cold Response la igjen, klarte selvfølgelig ikke å dy seg, og måtte legge inn en kommentar, hvor han da skriver at han kunne godt tenke seg at vi lagde, eller at jeg lagde, en video hvor jeg snakket, hvor jeg viste en video hvor vi hadde litt ordentlig motstand, siden det ikke var så mye motstand i den første. Og også snakke litt om taktikk, ta flagg, forsvare flagg, hvordan vi bruker killstreaks, og hvor viktig map control er. Det skal jeg gjøre, og det kommer jeg til å gjøre så fort jeg har gameplay som jeg føler er representativt for akkurat det. Hvor det er nok motstand, hvor vi må stå på litt for å vinne. Det var en annen som skrev at det var et frisk pust med norske commentaries. Det synes jeg er veldig hyggelig, for det første så tar det her litt tid, men nå synes jeg det er veldig gøy, så det i seg selv er verdt det, men det er veldig gøy å få tilbakemeldinger, og hvis det er noe som folk liker, så har jeg tenkt å fortsette å gjøre det. En annen som jeg spiller litt med, en som heter Berserk, la inn en kommentar hvor han lurte på om jeg kom til å lage montages. Jeg personlig synes det er veldig ordentlig å se på montages, og noen av montagene er veldig ordentlig. Det er ikke alltid, jeg synes det blir litt mye sniper-montages, men montages er veldig spennende, og det er stilig å se hva folk kan få til med jevne mellomrom, flaks, skill, kall hva du vil. I hvert fall kult å se på korte små klipp av kule ting som skjer. Hvis jeg skal ha noen montasje, så tipper jeg at jeg vil prøve å få tak i noen som kan redigere det for meg, rett og slett fordi at å redigere montasje er ikke noe jeg kan, og jeg tror heller ikke at jeg kommer til å legge veldig mye tid i å lære det. Men det er veldig mange gode redigerere der ute som kanskje kan hjelpe meg med det, men det kan vi finne ut av over tid. En annen skrev at han ønsket at han syntes det var flott med norske commentaries, at han ikke har noe imot tant og fjas, men at det hadde vært ordentlig med litt mer snakk om små tips, snakk om våpen, taktikk, etc. At det hadde vært optimalt. Den tar jeg, og det kommer jeg til å gjøre. Definitivt i en kommende video. Kanskje litt senere i den her også. Tilbake til det jeg nevnte med GB, eller Game Battles. Vi har nå opprettet laget. Vi har fått allerede spillere, så vi er vel nå en 6-7 stykker som er med i rosteren. Vi har også spilt første matchen mot noen spanjoler, som var ekstremt useriøse, men det har jeg vel klart å lese meg frem til at det skjer med jevne mellomrom. Så vi tappte selvfølgelig den på regler, både av min egen dumskap og at de rett og slett heller faktisk ikke kunne reglene, men det er greit. Vi vant andre runden 4-1, det var Search and Destroy. Første runden tappte vi fordi jeg hadde glemt å skru av killstreaks, og XS klarte å klemme opp en UAV, så da var den tapt. Og på den andre så kom ikke alle inn på første runden. Så nok om det. Jeg kan gledelig meddele at målet mitt er nådd. Jeg vet ikke om jeg nevnte det i den forrige, men målet mitt var å nå 14 prestige og få gullvåpen. Det er nå gjort, både AK-74U og FAMAS i gull. Og det vil komme videoer med det så fort jeg har fått det gameplay som jeg synes er verdig. Så da var en del av de tingene fra forrige video over, så jeg tenkte jeg skulle snakke litt kort om de tingene som, blant annet taktikk, litt av de små tingene der.
Det første jeg vil snakke om som du ser meg gjøre et par ganger i den videoen her, er det med å sikte rundt hjørner. Løpe rundt hjørner er en ekstremt dårlig idé. Det kan kanskje være mitt første tips til folk som vil ha tips, er å ta seg god tid. Løp der du vet at det ikke er noen. Hvis du tror du begynner å nærme deg et område hvor det er fiender, så sikt rundt hjørnene, eller aim down sight, eller ADS, som man også sier. Det er en enkel grunn til det. Når du kommer rundt et hjørne, hvis du har våpen oppe og du skulle være igjen der, så er det vesentlig kjappere å bare klemme av noen skudd mens du har siktet oppe, enn å måtte ta opp siktet for så å skyte. Man kan selvfølgelig også, hvis du skulle komme rundt et hjørne en gang, sånn som for eksempel her, hvor du kommer rundt hjørnet og du ikke har siktet oppe, ja, så fyr fra hofta. Og så kan du eventuelt ta opp siktet mens du holder skyteknappen inne, det er også en mulighet. Tips nummer to. Man har to tactical grenades, eller taktiske granater, og man har en lethal grenade, eller dødelig granat. De er der for å brukes. Det går ikke an å spare de opp. Du har tre, med mindre du bruker Warlord, bruk de. Kommer du mot et rom hvor du lurer på om det er noen, kast inn en concussion eller flash, hva det måtte være. Da får du i så fall, for de som ikke vet det, hvis det er noen der inne, så kommer det opp et kryss. Jo sterkere det krysset er, jo nærmere traff du. Da vet du om det er noen der, eller ikke. Hvis du er 100% sikker på at du klarer å ta den, ja, så hopp inn og skyt den. Hvis ikke, gå et annet sted. Og bruk også lethal grenades. Det er enkle kills hvis du vet hvor folk er hen. Kort om killstreaks. Som dere ser her så har vi nå Blackbird eller SR-71 oppe. Det er fantastisk killstreak. Det er ikke... Jeg vil tørre å påstå at det er den beste i hele spillet av den enkle grunnen. Du vet hvor alle er hen, du vet hvilken vei de ser, du vet hvilken vei de går. Så det er en genial killstreak. Bruk den for alt det er verdt. Annet om killstreaks, UAV, counter UAV. Også geniale for å få en idé om hvor de andre spillerne er hen. I den runden her så ser du vel egentlig at jeg flyr rundt og gjør en masse rart, og det er masse folk jeg går forbi, og det er utrolig hva du ser i etterkant, for å si det sånn, når du først ser over gameplayet ditt. Det er mye man misser. Her er et godt eksempel hvor du ser jeg sikter før man løper gjennom en dør. Jeg kjører veldig høy killstreaks her, men det var vel mer fordi jeg spilte alene og hadde håpet på å få en høy score, og det gjorde jeg. Skal dere til og med se meg bruke sniper, det er ikke veldig ofte, men først plukker den opp, så får du bruke den. Og så var det tilbake til det der igjen. Jeg nevnte også det at jeg ønsket at folk skulle legge meg til hvis de ønsket å ha noen å spille med. Det er det folk som har gjort, og det synes jeg er veldig gøy. Fortsett å gjøre det. Vi spiller, vi, og alle er velkomne, men som jeg sa sist, så skriv en melding. I venneforespørselen. Ikke bare send en tomme, for man får nok av tomme, og de gidder rett og slett ikke å svare på, for det er et full friendlist allerede. Men det er veldig, veldig hyggelig hvis det er noen som har lyst til å være med. Vi tar hjertelig imot, og vi er kun ålreite mennesker. Så da var vi ferdige. Legg igjen en kommentar. Ellers, ha det bra!